Hallo! Så i dag så skal jeg ha en Q&A, altså jeg skal svare på spørsmål dere har sendt meg. Jeg spurte dere på Instagram blant annet, så husk å følge meg der, så kan dere også være med og stille meg spørsmål til neste gang jeg skal ha en Q&A. Jeg skal prøve å svare på så mye som mulig i dag, men jeg har veldig lyst til å også ha Q&A litt oftere, fordi det er veldig mye rart dere har spurt meg om. Så jeg tenker at jeg kanskje kan gjøre til en litt mer sånn video jeg har sånn nå og da, sånn at dere er oppdatert på livet mitt, for eksempel. Men jeg kan egentlig bare sette i gang og svare på spørsmålene dere har stilt meg. Jeg synes det er litt komisk, fordi hver gang jeg har Q&A, så får jeg to spørsmål som alltid går igjen. Og det er om hvor gammel jeg er, og om jeg er jomfru. Så jeg tenkte at liksom, så kan jeg bare skrive det under i infoboksen, så står det der alltid under hver eneste video. Så har dere svar på det. Så om dere skulle glemme hvor gammel jeg er, eller om jeg faktisk er jomfru eller ikke, så kan dere jo bare sjekke infoboksen min, ikke sant? Og så må jeg bare si at jeg igjen har laget kakao. Det er så digg. Åh, veldig varmt. Så jeg prøvde å ta med litt av morsomme spørsmål i denne Q&A-en her, for jeg ville ikke bare svare på sånne kjedelige banespørsmål. Men vi starter med, hvis du kunne transformert deg til en annen YouTube-miljø for en dag, hvem og hvorfor? Oi, det var faktisk veldig vanskelig spørsmål. Hvis jeg skulle vært en annen YouTuber i Norge for en dag, så ville jeg prøvd å være... Det verste er at jeg får litt sånn jernteppe nå. Hvem er det sånne YouTuber igjen, liksom? Herregud. Ok, nå vet jeg hva jeg hadde svart. Hvis jeg skulle vært en annen YouTuber i liksom... fra YouTube-Norge-miljøet da. For en dag så tror jeg faktisk at jeg hadde valgt Cornelia Grimsmo. Hun heter Grimcorn på Instagram i hvert fall. Hun lager videoene sine på engelsk, men jeg synes hun har en kul klesstil. Men hun er vegansk. Så det har vært veldig interessant å være veganer for en dag. Men jeg ser at hun reiser en del, så å ta inspirerende bilder. Så hvis jeg hadde vært henne for en dag, og hun tilfeldigvis var på en ferie, så hadde jeg vært ganske digg. Og så liker jeg klesstilen hennes, og så er hun veldig vakker. Så det hadde sikkert vært gøy å være henne for en dag. I don't know. Jeg antar at jeg får vel aldri prøvd, eller... Det hadde faktisk vært veldig weird om jeg våknet opp sånn Freaky Friday i en annens kropp for en dag, altså, herregud. Ok, nytt YouTube-spørsmål. Hvis du hadde vært med på 4 stjernes middag, YouTuber edition, hvem hadde du valgt som gjester, og hvorfor? Oi, ok, det her kan bli veldig interessant, skal vi se. Jeg tror kanskje jeg hadde tatt med meg Silvia Karine, bare fordi at det ser ut som hun er veldig flink til å lage mat, samtidig som hun er en veldig koselig person. Det ser ut som hun kan lage mye og sånt nå, utifra på sånn Instagram og YouTube og sånt nå. Så hvis... Vi kunne vært hos henne da. Eller hvis det skal være 4 stjernes middag, så skal vi vel egentlig være hos alle sammen. Men ja, i hvert fall hos henne, da hadde det sikkert vært god mat. Og så måtte vi ha hatt noen som har noen interessante temaer da. Jeg føler at kanskje Joniboy, han hadde kommet med mye morsomme samtaler, jeg vet ikke helt, ja. Mye humor kanskje å bidra med. Dette er verdens rareste kombo, men ja, vi kjører på. De to, altså en til da. Men kanskje jeg skulle ta Cornelia med der også, fordi hun virker som en person som har veldig mye å prate om, og har mye meninger, og har veldig mye fornuftig å si, så det hadde vært interessant å høre. Kunne du ha vært med på Paradise Hotel eller Farmen? Absolutt ikke, egentlig. Hvertfall ikke Paradise Hotel. Jeg føler at er man med på Paradise Hotel, så har man liksom ødelagt, ja, hva kan man si, statusen på seg selv, eller ryktet om seg selv, og karrieren sin for alltid, eller ikke nødvendigvis, det er jo flere som overlever med på en måte alternative jobber etter Paradise Hotel, og for eksempel starter å blogge da, og gjør det til en stor greie, men så føler jeg at man kan ikke blogge til man er 60 år heller. Men jeg føler at når man først er med på Paradise Hotel, så har man liksom det stempelet for alltid, så jeg ville aldri vært med deg. Dessuten så går det jo kun ut på liksom underholdning, sex, fyll og alt det der. Så nei, no thanks. Men hvis jeg måtte vært med på en av de to, så hadde jeg heller vært med på Farmen. Men Farmen hadde heller ikke vært noe for meg, fordi ja, altså, sulte meg selv og spise grøt hver eneste dag. Ikke helt min greie det heller. Jeg liker å spise god mat og ikke være sulten. Herlighet, jeg hadde aldri overlevd. Jeg hadde røkt ut første uke. Jeg hadde sikkert tapt alle de der konkurransene. Jeg husker ikke hva de heter heller. Jeg ser jo ikke på noen av programmene, så beklager for at jeg ikke kan så veldig mye om det. Men jeg har jo sett Paradise Hotel før, så jeg vet jo veldig godt hva det går ut på. Men jeg har aldri vært noen fan av Farmen. Unnskyld for at jeg sier det! Ikke slå meg! Hva er nyttårsforsettet ditt? Jeg har sånn 3 nyttårsforsett. Det er liksom reise masse, bli sunnere i den formen av ha god helse, trene oftere og spise sunnere. Og så siste er ha det bra med meg selv. Og så har jeg en ting til. Jeg har lyst til å bli en flinkere fotograf.
Fordi, ja, jeg elsker å ta bilder. Jeg driver bare med dem sånn på hobbybasis. Men jeg vet at jeg kommer til å bli flinkere, og jeg skal også ut og reise en del, så jeg gleder meg skikkelig til dette året her. Hva hadde gjort for å overleve om planeten vår overfylt av aliens og roboter? Og da antar jeg at disse her er onde. Jeg hadde nok gjemt meg først og fremst, og så løpte jeg opp på butikken og hamstret alt som de har der. Og så hadde jeg nok absolutt ikke vært alene. Jeg måtte vært sammen med andre. Herregud, jeg tror ikke jeg kunne klart å overleve på egen hånd. Eventuelt hadde jeg drøtt opp på hytta vår, som er sånn 4 timer unna, og bare gjemt oss der. I don't know. Jeg hadde nok ikke vært personen som hadde gått ut i kamp da. Jeg hadde tapt veldig enkelt, tenker jeg. Hva er det kuleste med din aller besteste venn, Marte? Åh, det var ikke fra Marte dette spørsmålet her. Ja, det kuleste, du. Det kuleste må jo være at du er deg, og at vi var i Danmark sammen, og at vi har det gøy sammen. Jeg synes det er veldig kult når vi har fotoshooter. Det er gøy. Det må jeg ha snart igjen. Så skal jeg gå inn på litt low. Første spørsmålet er, har du kjæreste? Om jeg har kjæreste? Ja, det har jeg. Jeg har samboer. Han heter Julian. Det er veldig koselig. Kan du huske din første kjæreste på barneskolen og din første på ungdomsskolen? Hele navnet på begge? Ja, jeg husker selvfølgelig begge to. Og selvfølgelig husker jeg navnet på dem. Altså, jeg er ikke 2 år gammel og er senil heller. Hvor lenge har du og Julian vært sammen? Vi har nå vært sammen i cirka 1,5 år, så veldig koselig. Føles ut som lengre. Til dere som ikke vet det, så bor vi sammen. Det er derfor vi er samboer, ikke sant? Men om dere ikke har fått med dere at jeg har flyttet inn sammen med Julian, så må dere sjekke ut flyttevloggen. Jeg kan linke via spillelisten under i infoboksen. For jeg har vlogget masse fra da vi flyttet inn i leiligheten vi bor i nå. Så sjekk dem ut om dere ikke har gjort det fra før. Hvordan går det mellom deg og Julian? Det går bra. Altså, alle forhold har sine ups and downs. Men jeg tror jeg aldri har møtt en person som, at det er så klisjé å si, men en person som er så lik som meg selv da. Og vi kommer så utrolig godt overens, og det er utrolig deilig. Vi har aldri store krangler. Vi kan selvfølgelig småkrangle, eller være sur på hverandre, irritert og sånn, men det går veldig fort over, for vi er litt sånn konfliktskyr begge to. Men vi har det veldig koselig sammen, veldig godt sammen, så ja, det er hyggelig. Gi videoen en tommel opp for kjærlighet. Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg har hatt. Jeg har vært i 2 ordentlige forhold, og så har jeg vært i en barneskole. Nei, men sånn seriøst, jeg hadde en fra jeg var sånn 15-17 år, og det var liksom seriøst, sånn forhold kunne være seriøst på den tiden. Og så har jeg jo selvfølgelig datet og holdt på med andre fyrer imellom, men det har liksom aldri vært en seriøse forhold, før jeg ble sammen med Julian. Ok, så det spørsmålet her er litt morsomt. Det er, hva ville jobbet som hvis du ikke var YouTuber? Og det er litt morsomt fordi jeg jobber jo ikke som YouTuber. Jeg skjønner jo at det er veldig mange som tror at alle YouTubere kun driver med YouTube og lever av det, men det gjør altså ikke jeg. I så fall så synes jeg at jeg hadde gjort en alt for dårlig jobb, fordi hadde jeg vært fulltids-YouTuber, så hadde jeg postet videoer mye oftere enn det jeg gjør. Men jeg studerer da fulltid. Jeg studerer til å bli klesdesigner. Det er faktisk det jeg skal jobbe med en dag i fremtiden. Jeg vil være klesdesigner og jobbe med klær, og YouTube er og egentlig alltid bare vært en hobby for meg, men selvfølgelig tjener jeg også penger på det, som bare er et pluss. Og så er liksom begge tingene sånn 2 kreative ting som jeg føler at jeg lett kan kombinere. Så dere vil snart på kanalen se mer av liksom Emma som driver med klesdesign da, inn i YouTube-verden, så gleder dere til det. Og så skal jeg selvfølgelig fokusere mer på mot dette året her også. Jeg må ta meg litt mer opp på det, så ja. Og siden vi er inne på det temaet, så er det noen som spør om jeg skal starte å være aktiv på YouTube igjen, og ha cirka 1 ny video 1 gang i uka. Og ja, jeg har jo veldig lyst til å være så aktiv ved å poste 1 gang i uka. Men noen ganger så lar det seg bare ikke gjøre, fordi jeg er kjempeopptatt med studier, og jeg er midt i eksamen, og jeg sitter oppe til 4 på natten for å klare å gjøre ferdig innleveringene mine. Så jeg håper at dere skjønner at noen ganger så går det bare ikke å få produsert flere videoer enn det jeg allerede gjør. Men jeg vet at 2018 ikke var det året hvor jeg var mest
aktiv akkurat. Det har vært veldig sånn dødt år for meg på YouTube. Så jeg har veldig lyst til å trappe opp i 2019, og det er absolutt noe jeg skal gjøre også, fordi jeg har planlagt en serie som kommer på kanalen. Jeg skal fokusere mer på mote, og så har jeg veldig lyst til at hver fredag skal det komme ut en ny video. Så ja, jeg får se om jeg får det til. Hvis ikke det kommer ut alle fredager, så i hvert fall så ofte jeg klarer, og jeg håper at det er bra nok for dere. Husk forresten å abonner på kanalen min under her et sted, hvis dere ikke gjør det fra før, om dere bare er innom nå, random, ikke helt hvem jeg er fra før. Og så er det et spørsmål som jeg var sånn, jeg vet ikke om jeg har lyst til å svare på det eller ikke, og det er, hvordan går det egentlig med deg? Jeg føler liksom ikke at jeg vil gå sånn kjempedypt inn på det. Det går bedre nå, i vinter så har jeg ikke hatt det sånn kjempebra. Egentlig bare med meg selv, det har liksom ikke skjedd noe spesielt. Men jeg tror alle sammen har følt på, ikke være deprimert, men liksom være litt sånn ned for at selvtilliten, eller selvfølelsen da, ikke helt er på plass, at man bare føler dårlig om seg selv. Og ja, jeg har hatt det mye sånn i vinter, og det har gjort til at jeg kan bli sur eller lei meg og overreagere på ting, ja, veldig fort. Jeg synes det har vært veldig kjipt egentlig, jeg merker det i hvert fall sånn overfor kjæresten min, at det kommer sånne teite liksom reaksjoner og sånt nå da, fordi at jeg ikke har hatt det helt bra med meg selv. Men jeg jobber jo hver dag med å ha det bedre igjen, og jeg vet at når sola titter meg fram og vi nærmer oss vår, så blir jeg alltid mye bedre humør. Altså, jeg tror ikke det er en sånn ukjent ting å nevne å være en vinterdeprimert. Altså, det er mørke. Jeg føler at man er mer inne, mer for seg selv, og tenker mer. I don't know. Jeg tror det vil bli mye bedre fremover nå, og ja, det går allerede bedre med meg. Men takk for at du spør. Jeg kan sikkert lage en video en annen gang hvor jeg prater bare om sånne ting her, og følelser, og viser deg lyst til det. Dere kan kommentere under om dere vil ha en slik video. Og så er det siste spørsmålet før vi runder av, og det er ditt beste minne fra 2018, det er selvfølgelig India. Og vet dere hva? Kan jeg bare si dere en ting? Jeg er ekstremt skuffet over hvor få som har sett den India-videoen min. Så vet dere hva? Jeg linker med den under her i infoboksen. Og så putter jeg den opp i hjørnet her. Jeg husker ikke hvilket hjørne det er. Så gå inn og se på den. Fordi jeg var i India i sånn 10 dager i påskeferien i 2018. Fordi storesøsteren min gifta seg der, liksom. Vi dro til India fordi hun skulle gifte seg. Hun hadde også et bryllup i Norge etterpå da. Men anyway, så ja, det var utrolig. Det var en opplevelse for livet da. Det er ikke mange som får lov til å være med på indiske bryllup i India, men det var i hvert fall en utrolig kul reise og opplevelse, så jeg anbefaler dere til å sjekke den videoen, og sånn se hvordan jeg hadde det der, så link i infoen. Vel, jeg håper at dere likte denne Q&A-en her, og at dere fikk svar på det dere lurte på. Hvis ikke, så kommer jeg sikkert til å ha en ny Q&A om ikke så veldig lenge. Jeg lurer kanskje på om jeg skal få med Julian på en Q&A, en sånn kjæreste Q&A. Er det noe dere er interessert i? Da kan dere i så fall sende meg spørsmål på Instagram, eller sende spørsmål under her. Så skal jeg samle alle sammen frem til vi skal filme video. Men også håper jeg dere har fått en fin start på 2019. Det er veldig rart å si det her i 2019. Jeez, folkens, vi er snart i 2020. Dere, jeg ble gammel, oh my god. Når jeg var i Twilight kom ut i 2007-2008, det er liksom 10 år siden nå. It's mind-blowing, folkens, it's mind-blowing. Ok, vet du hva, vi runder da. Ha det bra! Ok, ha det bra.